Gangen lå beinplata på nytt over jerven. Jon rakk så vidt å gjøre observasjonene før hammeren begynte å slå. Og virvlene vokste I lydrommet sammen med stemmen som messa. Alt like uforståelig. Denne fjerde gangen stoppa veikiet på ny ved hånda. Nøyaktig samme stedet. Punktet som dannet forlengelsen av tommel og pekefinger. Det var flere titals symboler på skinnet. Hvorfor da være handa og jerven? Neste gang hvilt beinplata over jerven, deretter handa, akkurat samme punktet. Etter 14 forsøk blir det 7 treff på hver. Ingen andre symboler!